one, go! En to, kan du gjøre det? Det er ikke sånn, ja. Og han døde! Hva er sabo? Går fra Corin til Kirby. Han er kondisjonen. Det er noe basically den samme karakteren. Det er nesten samme navn og alt. Skulle ønske at Ditto var en faktisk spillende karakter. Ja. Og sånn at han bare blei til Pokémon mens han gjorde tech. Og så hvis han grabbet noen, så bare tok han et av specialsene deres. Jeg skjønner ikke helt hvorfor det var alltid det med fær, men det er cursed nok, så ja, det er fint. Ja, det er helt based. Ah, så det er sånn der det dreper hverandre. Ok, der skjønner jeg. Jeg tror at den eneste måten potet kan vinne nå er hvis han suger Roy. Ja, det er synd vel for deg. Ja. Så ikke for deg noe om det dere hører her, med mindre det er spennende. Åh, stein! Helt enig. Bra. Ah, det var et veldig close game. Det er kun veldig like stort. Det hadde nesten helt likt. Det var nesten likt. Det var liksom veldig, det var veldig close.
Visste du ikke at du kunne disconnecte? På Sunnmøre så kan ingen disconnecte. Nei. Nei, fiskes, et fiskestrand da, så kan ikke folk disconnecte. Et fiskestrand da, og sykker på. Åh, det er me brawl mot Roy. Oi, shit, og nå må jeg bytte. Du må huske å bytte det. Jeg må ikke, men jeg bare... 3, 2, 1, go! Der da. Hvis du tweet på Twitter, og du, ja, gjør andre ting på andre nettplasser som, og så snapper på Snapchat, hva gjør du da på Discord? Helt enig. nei, det hadde ikke vært verre. Åh, det var en suplex. Åh! Da skjønner jeg endelig ikke hvordan det er drept. Åh! Han hoppet! Han hoppet inn i en kjør. Det var perfekt. Jep. Helt enig. Ja, det bare gjørs det av og til. Ja, det er smash for deg. Hvis skjønner du sykevenn, så skjønner du til å være 16 år uten å treffe. Åh. Men første gang noen har blitt rett av Blast Zone. Ja, det skjønner nesten aldri. Aaaaaah! Perfekt timing. Du må få han til å drepe seg selv. Gjør en counter. Bare, der, litt vei. Det er ikke mye å hoppe! Bouncy! Han spratt fra en plass til den andre.